det mange da. Tre damer etter meg. Tre damer. Ja, og det klager vi på. Halla brorsan, hjertelig velkommen til en ny episode med Brødrene Hagen. Hvordan er formen da? Hvordan går det med deg? Går det bra? Litt vondt i ene leggen, ass. Du har vondt hver episode, du. Altså, forrige gang så har jeg vondt i halsen, og så har du korona, og så har jeg påskeferie, og så ditten, datten og sjoe. Det er vondt overalt, du. Hva er du driver med om dagen, du, egentlig? Nei, litt vondt i leggen etter all slåinga på meg! Ja, det er du som har vondt i leggen, da. Det er det for å slå deg. Hva er toppgave for i dag, brother? Hva skal vi ta av oss i dag? Vi skal til Nether! Yay! Det er planen for episoden her. Vi skal ta oss og be litt Nether for å se på hva som er gode saker der. For nå har vi bygget et hus, vi har bygget oss og blåseboden som vi har her. Den bygget i en video hvor Brede ikke var med, dessverre. Men vi trenger først på det, det er jo selvfølgelig obsidian, for å klare å komme oss Nether. Ja, har du diamonds, eller? Jeg har diamond pickaxe, det er i alle fall nok til å klare å mine obsidian. Så vi får ta bare og følge ved. Nei, vi må jo få oss bort lavaen da. Nei, Jonas, har du en bøtte? Det trenger vi kanskje da. Jeg har ikke en bøtte. Du er faktisk veldig dritt av, og det liker jeg. Jeg har vært på tokt før. Du har vært på tokt før? Ja, men du, ja. Det frunner meg ikke. Planen er at jeg liksom grevde ut, ikke sant? Ok, og det her, nå får vi obsidian, eller? Wow, for det funket jo dritbra! Nei, vi må finne i lava lake, eller hva man skal... Jeg tror jeg det er bort på her, altså. Ok, jeg føler at det er deg. Det er du som har styringen her på hvor vi skal ta oss i bjellene. Til her. Ja, jeg kommer. Hvor? Hei! Hvorfor fungerer det ikke? Jeg er for rask, bro. Ja, hvordan skal jeg komme meg da? Plasser ned vannet da? Skal jeg klare å komme meg? Ja, det der. Ja, tror jeg skal hoppe ned dit, eller? Tror jeg får til det. Der! Hopp faen der! Takk. Nice, takk. Han er kjent av bua, jo. Au. Han er revet av han, jo. Skadet meg ikke i det hele tatt. Ja, for blant annet, det er så jævlig mye skrittens der. Hva er det her for? Å, det er så mye damer her. Nei, her. Damer, ja. Så mye pupper og... Nei! Oi, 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 det er søss. Men sånn seriøst, hvor mange mobs er der? Altså, det er jo seriøst en never ending story med mobs over freaking salt her, jo. Jeg vet jo, her har jeg funnet lava. Ikke kødda, prank. Jo da, nei da, det var ikke prank. Jeg har funnet enda mer, jo. Her er det enda med diamanta, også. Åh, nice. Åh, det er mange, da. Tre damer etter meg. Tre damer. Ja, og det klager vi på. Har aldri sett så mange damer etter meg. Steke, det er ikke noe du er vant med å si her. Nei, jo. Jeg mener, jo. Jeg fant 10 diamanter på en plass. Ikke det er litt overkill, da. Det er bare å begynne å grave ved, da. Ja, bare grave ved. En ting som vi får tak i også, bro, det er skjermet table. Jeg har satt litt 30 her, og jeg kan ikke ha ting her hvis jeg ikke har noe kjent igjen. Synes vi skal få ut tak i noen damer også, da. Ja, du gjør det. Du klager hele tiden på at det er så mange damer etter deg. Kan ikke du ta med noen hjemme? Skal jeg vise deg noe kult, eller? Nei, vær snill. Ikke trekk ned buksa, jeg. Vær snill. Det er jævlig ukult. Følg med nå. Ja, forsøk til den da. Jeg vet ikke hvor du er i gangen da. Der da. Ja, du tar med båt, ja. Ok, ha det ut da. Ut med. Ut i lava med. Nei. Ut i lava med deg. Ut i lava med deg. Nei, ta så faren med du. Ut i lava med deg. Ta så faren med du. Ja da, jeg er på jobb. Slapp, Hagis. Vet du hva du er? Du er en HMS-sammensvarlig. Kjenn for å gjøre ingen mennesting med å observere. Og som regel, så er det når det er en arbeider, så er det 3 eller 4 stykker som har masse ansvarlig. Det er sånn typisk ja, når du er. Jeg har ikke sånn dia-pick, altså. Nei, bro, jeg bare droppet 3 dia for lufta, jo! Ja, for dem sa jeg ikke at du kastet ut her. Banna en toolboy, ass. Det var liksom litt av meningen på en video nå. Det som at det bare flyg diamant. Så det skulle bare helt tilfellig bare komme 3 diamanter, bare det at det rett ned fra himmelen, liksom. Ja. Ja, for det er ikke noe søst i det hele tatt, liksom. Jeg er jo sikker på hvor vi kom fra alle gang, vet du. Åh, og så er det mer sånne mobs her. Altså, seriøst, vi må jo ruste oss noe helt sinnssykt. Oi, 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 oi. Se hva Brede finner her. Se hva Brede finner. Vi leker ikke butikk her nå, hæ? Vi leker ut butikk her. Åh, hei. Nå finner her. Åh, det er lyden her, ass. I got a Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Se her, ja. Mineshaft, det er good shit.
Bra funn, brødde. Veldig, veldig bra funn. Men da... Endelig er noe effektivt gjort av meg også. Du får sagt det, vet du hva? Det skal virkelig ikke stå på innsatsen der. Du får virkelig sagt det. Oi, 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 oi. Ja, du vet du hva, du får virkelig sagt det, altså. Det står virkelig ikke på innsatsen der. Jeg er mektig imponert, brødde. Mektig imponert. Jeg vet ikke hvor det ble av oss, brytteren. Jeg kan se navnet ditt, da. Jeg kommer! Ja, derfor er du, ja. Halla, kiss! Ok, broderen. Skal vi bile til det gode land? Ja. Jeg tenker at du kanskje kan ta og sette opp nede i portalen bak her, kanskje, eller noe sånt? Er det ikke jeg tenker? Ja. Ja, enig. Ja, du må jo være med da, kiss! Jeg stemmer akkurat der. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Bare tenk på deg, Frik. Ja, men jeg spurte om har du flittenstil, for jeg er ikke flittenstil. Ja, jeg har alltid det. Du har alltid det. Og damer til deg? Altid. This boy is on fire! Oh, let's go! Hei! Tar du med vann, jo? Oi. Nei, men ikke vann? Her, ja. Spennende her. Jeg har med vann. Har med spennende. Vann. Ja, for det har du bruk for her. Du må ikke komme nærmere den der kisten her. Da er du ille ut, ass. Bare så jeg har sagt. Hallo. Så en ting, vi har quartz, og det er jo hyggelig å se. Hallo. Men spørsmål, altså, begynner ikke de å angripe oss hvis vi ikke har gull på oss etter sånn de fungerer? Eller bare lar dem oss? Nei, det er best, folkene. Steke, hvor du skriker, man. Ja, bare et lite problem, Frik. Ja, du har det, du. Kan jeg har ikke noe øksene lenger. Du har ikke noe øksene, nei. Kan du beskrive problemet ditt litt dypere, så jeg forstår på hva ditt problem er? Så kan jeg kanskje fikse det fortere. Jeg går på toppen her, hvor vi finner sånn et eller annet godsaker-greier. Sånn rød... Au! Au, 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 au! Hva var herren, da? Hva var navnet på herren? Altså, sånne svære, fete griser. Man tar meg, ikke sant? Ja, den vil ha meg. Den vil ha en bit av meg. Ja, den vil ha en bit av meg, vet du. Brede? Ikke. Du som har særlig mitt, kan du komme hit, eller? Ja. Kan du komme hit? Du er jo helt gæren. Ja, så kom vi tilbake. Da har vi jo kommet oss nedover. Da har vi gjort det vi skal der. Jeg har ikke fôr engang, så det blir litt vanskelig å... Ikke sverd, ikke fôr, ikke på tur. Kjøp til meg nå! Det kan du dritte i. Det kan du dritte i, ass. Ja! Mobb Fredrik, mobb Fredrik. Nå kommer vi tilbake. Ja, men det er nydelig. Det er faktisk så sinnssykt nydelig. Det er så jævlig bra. Jeg synes at du, bra, jeg synes at vi er flinke, altså. Vi er dyktige. Ja. Det her er faktisk... Det her er imponerende. For to barn så er det vanskelig. Ja. Det her er faktisk imponerende. Ja, vi klarer å komme oss sånn. Det er deilig, synes jeg. Ja, synes jeg. Det er veldig, veldig deilig. Neste episode i hvert fall ønsker jeg at du skal ta oss og kommentere under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se oss gjøre. Jeg planlegger i hvert fall å mekke en kyss med damer, nei. Ja, Brede, planlegger å kyss med damer, tydeligvis. Nei, hva tenker du, Brede? Hva tenker du kan være liksom neste greie vi tar oss gjøre? Jeg kjenner nummeret til alle jenter som ser på videoen her i kommentarfeltet. Nei, skikkelig. Følg meg på Instagram. Brede Hagen. Det er ikke noe sjekk-oppgave, altså kan vi sjekke opp damer. Men, ha det bra! Snakkes! Ha det godt!